korona er ikke så veldig farlig for barn, så hvorfor må vi ta vaksiner? Ja, for er du 12 år eller blir 12 i løpet av dette året, har du kanskje fått tilbud om koronavaksina. Men så er det også litt smitte blant oss unge, og da er det jo smart at vi også får vaksinen, sånn at så får vi oss for korona. Moren min og faren min har lest masse, og de sier at vaksiner er dårlig. Jeg er redd for at jeg kan få bivirkninger eller bli syk med dette etter vaksinen. Ja, og det er nettopp på grunn av bivirkninger mange kanskje velger å ikke ta vaksinen. Altså at man er redd for at kroppen skal reagere på vaksinen og bli skikkelig syk. Noen mener også at siden barn svært sjelden blir veldig syke av korona, så trenger de ikke vaksine. Men det finnes de som blir syke. Og de som bestemmer i Norge sier at det er trygt for barn fra 12 år å ta vaksinen. Jeg gleder meg bare til å ta det. Jeg synes det er bra fordi at korona er ikke farlig for barn, men det kan være farlig for folk med spesielle sykdommer og lignende. Og da vi spurte på svarometer, så svarte over 4000 av dere at dere ville ta vaksina om dere fikk tilbud. Og Norge er langt ifra det eneste landet som vaksinerer barn fra 12 år. Blant annet Sverige, Danmark, Spania, Frankrike, Tyskland, USA og Kanada. I tillegg har Kambodsja også begynt med vaksineringen av unge. Men de vaksinerer barn fra 6 år. Og her er Kambodsjas statsminister Hun Sen med barnebarnet sitt, som skal bli vaksinert. Vaksineringen den startet nå i september. Og med det så håper de at det ikke er lenge til de kan gjenåpne landet. Kambodsja lever blant annet av turisme. Og det har det jo vært dårlig med den siste tiden.